Jeg heter Frøydis Grorud og er musiker, bosatt i Drammen. Men jeg er opprinnelig fra Skien, og der har jeg fått lov til å utvikle meg som musiker i alt mulig av korps og kor og musikklinje. Så det har vært veldig fint og veldig takknemlig for den muligheten jeg fikk der til å liksom gå videre og bli musiker på heltid. Men så har det blitt Drammen da, i snart 20 år, og det er en by som jeg synes er spennende å bo i. Her kan jeg leve som musiker, og så er det fint utgangspunkt for å reise rundt med saksofonen i kofferten. Og i dag så har jeg hatt en veldig fin samtale med Ivar Flatten. Vi har vært innom musikk og betydningen av det å formidle musikk, da. Hvordan man møter mennesker og livet med musikk, og veldig mye andre fine ting også. Sterke ting og opplevelser vi har sammen.